Velkommen til Marie Valandun på Miljøkkelberg. Vi vil ta på nummer 3, Martin Rødt-Ramen, og nummer 4, Martin Nødvist-Rømmelen, hvis jeg har det. Ja, nå var hun som red først, så var det en liten trepony. Og den, det gikk ikke så bra. Hun falt av og fikk ponyen over seg. Og så var det en jente som red ganske bra. Og nå er det Maria. Og målet mitt er liksom at vi skal komme til omhoppingen da. Jeg bare kjenner at jeg er så nervøs. Jeg skjelver jeg på henne. Så denne filmen her blir ikke bra. Jeg orker ikke å zoome engang, jeg. Jeg sitter her helt alene. Men det er ikke gøy. Og jeg aner ikke når omhoppingen begynner engang, jeg. Dette er sånn skikkelig skjelvende film. Gode Gud, da hun klarer dette her. Trenger ikke å få noe bra plassering. Hva kommer seg gjennom, liksom? Ikke falle opp i hinden der nede. Noen ekle ting som kan skje. Gud, som jeg skjelver nå. Jeg tror ikke jeg orker å filme mer. Jeg håper snart det er slutt, jeg. Kom igjen. Kom igjen.